ett kötting, jag nämner ett kötting, og nekven av min innsløven tar jeg tås om her vinstre hattel og politikerne og i jaunarflotjen og i framsøkn. Så har du med kallet der bei og anna. Jeg kallet der kommunister og marxister, satanister og forskjellig anna. Det er bare tog at man vet hva det er, man lukter det. Men for en år siden, og så atter nå, har vi hørt en gamla vidtale vi en ex-KGB-agent som heter Yuri Bezmenov. Og det er jo 40 år siden han samtalen var gjort, man gjør det i 1944, av en som heter G. Edward Griffin. Og hans her russaren, han har jo vært KGB-agenter, og har jo så rundt fra tog, ja. Flytter til Kanada, og så flytter til USA. Og be om at hos vi FBI og så i USA, til at avduka til atlander som han visste, kommunisterne høtte i hitjo, vi at infiltrera Vesterheimen og særlig USA, men annars allan Vesterheimen, for å få han å fatla. Her var det noen ting han nevnte. Hør nå. Spittla ungdommen og i siløse, gjøkne milar og filmer, innteka til liklastøyene til posisjoner så at du får spilt. Og det tar bare 15 år siden. At det kan hendes på 15 år, men det kan dreies ikke ut. Men du kan gjøre det på 8 atterlig. Hvis du får avvirke deg noen egg. At simpelthen spittla deg sialige. Totalt. Og feminisme er så 8. Altså familien. Oppløse av familiene. Så er samfunnet ferdig. Og et annet vær kjenslig og samløyge. Det vil du da få inn, og hva er høvusagendaen til å sette seg av lærestånene. Annars politiska valde, men lærestånene det første. Til at de som lært og de som vaksen, de kunne ikke brøytast. Men først du lært ungdommen og bøyer du så 15-20 år til de vaksen, og de inntekker politiske posisjoner, så er du ikke i landet. Og først du så brøtt launar og alt høyla, så morlar alt sundur. Det sier han her og sier. Jeg skal vi hefta lunch under denne videoen her. Hette det bare halvt stort. Men det er sånn at ting føler man bare. Så jeg har kallet disse tingene vi rødt om navnet. Marxist. Jeg var ikke Marx stendte fire. Marx var en total satanist. Jeg har lyst på bøkene til Wurmbrand som heter Satan og Marx. Wurmbrand var en kristen medver som var fangstlaver i Sovjetsamvelden og i negv herrens år, 25 år, og tortureret over alt det der. Han sa kommunismen for det som hun og det egentlig kommunismen som i fer vi at iverteka Vesterheimen. Vi talte at kommunismen lijo, tog at Sovjetsamveldet fell. Nei, tar stoltere enn så. Og Putin en fyrværende KGB-agentur. Og jeg vil se, og i en vidtale vi Putin, han ble spurt om rettendene til her LGBT-falkene. Altså han brester ut av flenna. Han får ikke hilde seg, han får ikke tåse, han får ikke hilde seg. Han får ikke hilde og bønt anlitt og svære, og han gjør så han det slett ikke til svære som at den her heksen, rettssaker heksen som skulle spørre han skutt på ta spørninger, hei vant seg. Altså, han hokte på henne som om hun var klikka.
Og det dit. Tid som tryggvar på rattindene tja sodomittun at giftast og ha familie og alt det der, hatt en satanisk agenda. Hatt en satanisk, kommunistisk, marxistisk agenda til at oppløysa Vesterheimen, hatt han ikke annet. Og hverjer det som 18-4 som to i strengknar, 18-4 KGB og 18-4 FBI. Vet du hva, da han før over til USA og ville ta seg ved FBI, da vil slett ikke høre på han. Da han ikke tog til han, da hvis du æves ned. Da vil slett ikke inserer og jeg bjerga Amerika. Da løs pett ut da. Da lukka spilter. Egentlig det så at tar aller overste elitan tar som råa, tar legg ikke ui okkon, legg ikke ui landet, bare tar kunne innehalt, eller fortsettande halde på sina posisjon, sitte overst og skreven under seg, og råa og dominera. Om det så fascistisk, kommunistisk, byråkratisk, eller demokratisk, det kallar seg demokratisk, men oit tålar der ikkje. Du kan stå som demokrati alt hva du vilt. Men det kan så latt snøytast du i. Det har vi sett. Og i USA for en år siden. Men løyvelde, falkarei, det tålar der ikkje. Særst du, Amerika bygd opp som en falkarei. Og en republikk. Det tålar der ikkje. At falket skal råa. Falket egentlig at stjøtnen til for falket. Tøy stjøtnen i Amerika blir så risa stor, hun vekser bare. Tøy at tar som sitter her, og tar som 18-4, vet du hva det og også i Russland og Atlastan. Tar som 18-4 og leggja kabalene. Telva. Tar det varst du vel. Til Jesu yttan og kjøpavan. Det og tøyr, som vilja ritja teppe og knalla boldra til knøyni av Vestrøymen, så knøyni brottna og vidfæra nira knæ og detta nyer, og litja skjerflete fyrir dem, og tar kun innføra kommunismo her, og øyaraskapur vil vekk, øyaraskapur vil søva, du kommer ikke at øya. Det Klaus Schwab, det det som det slæåret til høymon, for 2030. Nå har denne lagt den nødje atlan som er 2030, Agenda 2030. Da sier her, you will own nothing and you will be happy. Nei takk. Jeg at man betaler mine øybo nyer så kjøtt som jeg kan, det stryes det vi alt hva det kan. Jeg blir skulda fra jord, og så skal ikke komme til å neka fra meg. Det som er øye til øye. Men det som det så gjør i stedet for til at det innfører ognarskatt, så det er pura totalt av mulig til å øye neka. Hatt kommunismen. Og det jaunarflokken og en nøtteskill. Og framsøknarflokkeren. Og partus tjauvaldi. Den anden som bor at han jaunarflokken tjauvaldi framsøkn Karl Marx, Lenin, Mao Zedong. Der Hitlerstyr. Og den samme anden som ræver i kommunismen. Han flyter seg i djøkken om sosialismen. Det var ikke, de drekka det her tilsyn. De undras nær. Hatt det høyre at så det guff for tøymen, det det opp på en av veien. Ja, hatt det var rett for tøymen. Og de vil ikke høre et år, de tåler ikke et sannløksår. Sier du om sannløkene ble det pura svøk. Okkar myndeløkje, min myndeløkje Biblian. Og jeg vet til samøver til fullstendig hål i høtte. Samøver hål i høtte. Det satanisk, og et satanisk påfund. Det egentlig sodomi. Sodom og synd. At hver lepper skulle
kunna hava familj och så blev det så där. Vet efter. Kvar barn skulle det hava. Barnen jag kunde trycka på folk. Då Satan till land i iver. Nämn något annat, jag nämnde bara en fram, det är inte ut det. Det snackar om, och sjönat från Kjörskvalden, lagmansrövna fra i fjör. Att han är, att nej, det var det äldsta rövna, det var en röv han har haft, här han inte var så, inte visste att han har öppnat faun, inte var så mottäckande för flyttarfolken ur Afghanistan. Vi tar slett i behöver inte bruk för flyttarfolken ur Afghanistan. Etla nökron öron muslimska landet. Vi tar slett inte bruk för muslimen här i behöver. Tack om vi vinklar farväl till detta landet till och lagmar har nämnt grunden vi är och att det samsvarar sig vi akkurat säga arv. Vad det märker att vi i botten och grund det som vi bygger och det som har byggt då inte nu vill säga kristnan säga arv. Kristnan säga lärare. Det tog ju på in i grundläggande och att här man ska älska nästa son som Sjövan säger och allt det som Bibeln lägger. Bibeln har lagt grunderliga för så som Västerholmen är bliven. Att det ska vara så välsigna att bygga i Västerholmen. Det bär orsak av bibelska tryck. Och det samsvarar slett inte vid islam. Och islam bodger sig slett inte. Tar att det uppärten att komma. Och jag böten som råttor. Och så kan jag trus år så där ivetidje. Och så är vi främmande över egna landet. Skulle vi så tacka möter några muslimer in i färger? Ankon. Det är slags bruk för dem. Ta kunna choppa händer och fingrar och dräpa på en annan. Allt vad de vilja. Och flanja koner, dräpa koner. Vad hunden då gera. Och i sin egna landet. Det är slags bruk för som. Vi har inte bruk för det som patchen hon här. Ja, kvosset så vi bara vanligen sekulären arabaren. Till något annat. Men tar det en tickande bomber. För att höra läsa såna Satans Koran så blev det till ISIS. Tar sannast och efterföljare av Mohammed är Isis och Taliban. Tar hans ögnast. Och tar det ögnast som lyckas honom.